Siden jeg var 13 år har jeg tatt ønske om å lære meg å snakke spansk flytende. Personlig så tror jeg den var den mestringsfølelsen av å dra på utveksling. Det viktigste jeg lærte i løpet av oppholdet mitt i utlandet, det tror jeg var om meg selv. Jeg ble tryggere på meg selv ved at jeg vet at selv om det kan være tøft og utfordrende, så klarer du det. Ja, helt siden jeg kom tilbake fra USA, så har jeg hatt et ønske å dra ut igjen. Og til sommeren så skal jeg et år til Storbritannia. Jeg vil anbefale alle å dra på utveksling, bare for å oppleve noe annet enn lille, trygge Norge. Drømmer du om å lære et nytt språk? Dra på utveksling. Det eneste jeg ville gjort annerledes ville vært å bli lenger.